bettseksjonen. Jeg skal gå inn og se litt hvordan det er innendørs her. Ja. For tiden så er det ingen pasienter her, så nå går vi litt rundt og kikker. Dette er det gamle gårdshuset på Blakstad sykehus som ble bygget om til bettseksjonen for 3 år siden. Omtrent. Kan du bare gå innom stua først? Dette har jo hatt mange funksjoner. Det har vært både kafé og det har vært kabaret her og forskjellige restauranter. Så dette er jo spisearealet og så har vi stue. Noen av rommene her fordi at vi driver ikke noe vaktordning. Vi driver med terapi, miljøterapi. Så dette er det som man kanskje ser på som vaktrom, som vi gjør dette til velkommen. Det er de som er behandling, de ordner seg selv. Og utsikten er beklagelig. Samlebegrep for det vi holder på med i miljøterapi, det er å hjelpe folk til å forvalte livet sitt autonomt. Og da mener vi ikke sånn selvtilstrekkelig, klare seg selv, ikke få hjelp, men autonom i verden med en person som ber om hjelp når man trenger det, tar imot hjelp på en funksjonell måte, og også utvikler evnen til å forholde seg til vanskelige tanker, følelser over tid. For noen så kan det ha vært sånn at psykisk helsevern har i noen grad bidratt til at pasienten blir stående fast. Og det handler ofte om at vi tar over litt for tidlig, litt for ofte. Nå snakker vi ikke om at vi ikke skal ta over når det trengs, men vi snakker om å fristille det der rommet der det er mulighet for å gjøre seg noen erfaringer med det å mestre vanskelige tanker og følelser, for eksempel. Det er gjerne det folk sliter med i psykisk helsevern, det er vanskelige tanker og følelser. 1/3 av pasientene våre har det som vi kaller for psykosefenomener, altså stemmehøring eller noe tilsvarende. Ytterligere 1/3 har det i kombinasjon med der andre diagnoser også er en del av bildet, så det vi kaller for komorbiditet. Og det er det mest vanlige, altså at man kommer til bettseksjonen og har flere diagnoser og sliter med de mest alvorlige psykiske lidelsene, altså sånn som de alvorlige psykiske lidelser beskrives da. Gjennomsnittsalderen for de pasientene vi tar i nå, det er vel rundt 28 nå, eller 29 så vidt jeg kan huske. Og så hender at og det handler litt om det der med at vi tar ikke inn, altså vi tar inn pasienter hvor man sliter med å få satt ned foten og komme i en behandlingsposisjon da. Behandlingstiden her er inntil 4 måneder. Og så er man på arbeid, og innenfor de 4 månedene så er det en arbeidsuke. Så at behandlingen er organisert som arbeidsuke, det gjelder jo både for oss som er her hele tiden, og de som er her som pasienter. Og en arbeidsuke det er fra mandag til fredag, så da er det naturlig å ha fri helgene da. Så det er ikke sånn at vi kaster folk ut herfra, men det er en veldig naturlig at man reiser hjem i helgene når man har jobbet hardt en uke. Og så har det et terapeutisk poeng også, det er jo å ta med seg erfaringer fra hverdagen her med hjem, for det er der ute livet leves og ikke her inne. Har du sagt noe om dette med KYR, og hvordan det fortoner seg i avdelingen? Altså komplementær ytre regulering, KYR, det er en modell for samhandling med pasientene. Og det er egentlig bedre å snakke om KYR som en samhandlingsmodell for å
etablere det man i utviklingspsykologien kaller for sikker base. Altså et sted der man kan få anledning til å prøve ut nye strategier i møte med vanskelige tanker og følelser, for eksempel, da. Som både åpner for det rommet der man får prøvd ut strategier, og som også er i stand til å være sammen med mennesker på en måte som gjør at de erfaringene setter seg som noe man kan ta med seg ut i verden, da. Det man kaller for konsolidering. Så miljøterapien i BET, det er komplementær ytre regulering som sikker base. Man ser for seg at vi har at all behandling, og sånn bør det være i psykisk helsevern, retter seg mot å gå fra avhengighet mot autonomi. Og autonomibegrepet handler altså da ikke om å være selvtilstrekkelig, men å inngå i et funksjonelt samspill med helsevesenet og omgivelsene ellers. Så kanskje i mindre grad helsevesenet etter hvert, men i første omgang kanskje helsevesenet. Så kan du si at hvis dette er en pasient, og man kommer inn i psykisk helsevern og er i ubalanse, altså for eksempel har suicidaltanker, hører stemmer osv. Helsevesenet kan, hvis vi karikerer det litt, da, så kan man tenke at når en person er i ubalanse og er i ferd med å falle, så må vi ta imot det før vedkommende faller. Og det er sånn aktivitet som helsevesenet veldig fort kan begynne å engasjere seg i. Og det kan være medikamentelle ting, og det kan også være sånn utgang med følge og gå turer sammen og liksom prøve å kompensere da, på vegne av dette mennesket som sliter i verden. Og dersom dette gjøres helt ensidig og uten noen andre aktiviteter knyttet til det, så vil det kunne føre til det man kaller for marginalisering, altså at man blir stående på stedet hvil, eller eventuelt til og med begynner å gå mot avhengighet, fordi man blir mer og mer avhengig av den ytre reguleringen. Det vi gjør i BET-seksjonen, det er å ikke ensidig jobbe med ytre regulering. Det vi gjør, det er å flytte arbeidsarenaen over hit, og den hovedarenaen her, det er det vi kaller for underregulering. Og underregulering betyr ikke fravær av relasjon, tvert imot. Altså det vi gjør, det er å gå på avstand i forhold til den der reguleringsaktiviteten, og så går vi tettere på i relasjon i forhold til å anerkjenne det strevet mennesket har, og i forhold til å se de tingene som dette mennesket gjør som er funksjonelt, og så løfte fram det. Så det er også, da vi går tett på i relasjon, det er fryktelig viktig å understreke. Og jeg mener fra mitt ståsted, vi går tettere på enn veldig mange andre steder. At vi lever med pasientens smerte, ikke i den, men med den. Og vi er til stede i den prosessen. Men vi går litt på avstand, og noen ganger ganske grundig på avstand også, i forhold til den reguleringsaktiviteten som har vært med å skape problemet her borte. Så her er det viktig å kunne noen sånne basisverktøy for miljøterapeutene. For eksempel det å validere, altså anerkjenne smertefulle tanker og opplevelser, også psykotiske fenomener for eksempel, og suicidaltanker mot eget liv. Det å kunne anerkjenne det, være i relasjon her og nå, det er en sånn basisferdighet da. Å se på et menneske, altså leve med, være tett opp til mennesker som strever med de virkelig tunge tingene i livet. Altså tanker om et eget liv, påtrengende tanker om, eller følelser eller opplevelser knyttet til at det er noen i rommet som ikke vil en vondt, eller om man har stemmer som forteller at man ikke er noe verdt, for eksempel, eller sånne ting som det er. Fryktelig smertefulle opplevelser. Og det å møte det mennesket, det er også en utfordring for sykepleierne som jobber her. Altså, innenfor et igjen da, og veldig karikert, konvensjonelt omsorgsbegrep, så vil man tenke at en person som sliter med såpass tunge tanker og følelser, vil trenge trøst og overtagelse. Altså at man gjør noe for å ta bort de tankene og følelsene.
Nå driver vi med trøst i bedt, og vi driver med omsorg i bedt, og vi mener at vi gjør det veldig bra også. Men den tanken om at jeg må inn og sørge for at dette mennesket føler, tenker annerledes om det den opplever, det kan, og det jo også en ganske bred støtte for empirisk, at det kan være en veldig, veldig lang vei å gå i forhold til å skape endring. Hjelpe folk til å forholde seg til tanker og følelser på en mer funksjonell måte. Altså ingen ambisjon om å ta det bort, men å utvikle evnen til å forholde seg til det på en annen måte. Og det vi trenger å gjøre da som miljøterapeuter, det å holde igjen, hva skal man si, det litt sånn, og som sykepleier, holde igjen det omsorgsgenet som sier at nå må jeg ta over og sørge for at vedkommende får det bedre umiddelbart, og erstatte det med å gå tett på relasjon og anerkjenne de opplevelsene. Så omsorgen i denne sammenhengen ligger da mer i det at vi forsøker i hvert fall å gi pasientene våre en opplevelse av å faktisk bli sett på det som faktisk er. Og det et poeng i forhold til omsorgen. Omsorg det noe du kan gjøre her og nå. Da det et veldig viktig spørsmål å stille seg: gjør jeg dette for min egen del? Fordi jeg ikke orker å sitte sammen med et menneske som har det så vondt. Men det kan også være god omsorg å gjøre det her og nå. og et annet perspektiv at nå kunne dette ha lindret her og nå, men i et prosessperspektiv der pasientene våre ønsker å gå mot autonomi. Det et uttalt ønske, jeg vil ha et annet liv, jeg vil ha et liv som det går an å leve. Jeg det jeg gjør nå da omsorg i det perspektivet som handler om prosess? Det et spørsmål som vel verdt å tenke over da.